Det hadde vært kult med et par til medaljer da. For kanskje jeg kunne klart å fått en gullmedalje en gang. Jeg synes det er en veldig fin familieaktivitet. På skiskyting så må du være med barna dine på trening. Du kan ikke sende dem og hente dem en time eller to etterpå. Så du får mye mer kontakt med ungen din da. For du må være der med våpenet. Du hjelper dem kanskje å lade opp. Du må bære våpenet til og fra trening. Jeg husker jo det at det var noe jeg ikke klarte. Vi hadde jo skytetrening. Det var jo vanskelig med en gang da. Skjønte jo ikke helt. Først må man puste litt inn og ut, kanskje sånn tre ganger. Så må man prøve å ta våpenet opp og sikte. Så man må puste litt først, så man ikke gjør skyt med en gang da man er ganske ambusen. Da kan det bli litt vanskelig.